Jeg må innrømme at jeg kjempenervøs, altså. Jeg pleier nesten aldri å bli nervøs, men dette jo en bok som veldig viktig for folk som meg, og som det umulig egentlig å gi rettferdighet på 45 minutter. Det tar litt tid å lese og holde på med, men det også, tror jeg, en av de viktigste bøkene som skrevet i verden. Og det kanskje nest etter Bibelen, og så er det sannsynligvis mest innflytelsesrike boken i verden. Avdekker et veldig sentralt forhold ved økonomien vår, nemlig at det vi som jobber som skaper verdiene, og ikke de som eier. Og når du først har skjønt det, at det vi som skaper verdiene, og de som eier som stjeler ifra oss, da er det nesten umulig å ikke ønske seg et mer rettferdig samfunn enn vi har. Og det har drevet alt vi har av velferdsstat, alt vi har av fagforeninger, alt vi har av sosialdemokrati, sosialisme, kommunisme i det forrige århundret. Så hele det forrige århundret er kapitalens århundret.